Nå er jeg og søskenbarnet mitt på fisketur. Vi har reist opp i Sogndalsdalen til en plass vi aldri har vært fisket før. Og denne plassen er jo helt nydelig. Vi skal bruke et par timer på å fiske ned denne elven bak meg her. Og søskenbarnet mitt, han er ganske fersk i flugefiske-gamet. Så skal dere holde på litt som guide og prøve å fiske litt selv. Og så tenker jeg målet i dag må jo bli at han får sin første fisk på flugestang. Der, nei! Gerrit! Elvi virker til å være litt store, ser det litt tre under vattnet, men det er jo en glassklar elv da. Og nå har jeg vært borte i fisk. Nå mangler det bare å få en på land. Nå var jeg borte i en fisk til midt i elvi. Det var bare så vidt jeg kjente han var borte i å lugga. Det har vaket en fisk typ 25 meter nede for meg. Skal bare fiske meg ned mot den. Der har jeg den. Det var den jeg så som var oppe i sted. $250 kanskje. Der har jeg den til. Helt annen type rett. Det var to på rappen da. Størrelsen går rett i veggen nå. Så blir det spennende å fiske seg ned til vattnet nå. Ja! Kom an! Der satt nummer tre. Ja, ja. Begynner å komme godt ut i kvelden nå, og der satt nummer fire. Ser tåka og kommer inn over myret nå, og hvis den begynner å legge seg på vattnet, da tror jeg vi er ferdig. Da pleier stort sett alltid fisk å dø ut. Ja! Har du lyst til å komme og kjenne? Prøv å ta den i land, da skal jeg håve den inn. Da har vi gitt oss klokka og begynner å bli mange, og vi har begge små unger vi skal opp med i morgen tidlig. Det har vært jo ganske brukbar fangst da. Fornøyd med antallet, men ikke like fornøyd med størrelsen. Det eneste som egentlig manglet på denne turen var jo at søskenbarnet fikk seg en gang nå.